Fordi at vi har denne outsourcingen, som det heter. At det oppstår ting som ikke skal skje. Man driver og outsourcer bakover, så ja, vi tar det, og så setter de det videre. Dette er ikke bare et teoretisk spørsmål. Dette handler om befolkningens sikkerhet. Og det, der er det ingenting å gå på, og derfor så må vi diskutere dette i kontrollkomiteen på første møte.